Kort og godt om Tourettes syndrom og andre tics-tilstander er en nettressurs man kan bruke på flere ulike måter, alt etter hva den enkelte behandler foretrekker eller har mulighet til. Her kommer noen eksempler. Behandler og pasient kan bruke hver sin PC. Eller begge kan bruke papir. Behandler kan også bruke PC, mens pasienten ser illustrasjoner på papir. Eller pasienten kan se sine illustrasjoner på PC, mens behandler har støtteark på papir. Man kan også lage seg flip-over-bok av illustrasjoner og støtteark. Man kan ha digital konsultasjon, der illustrasjonene fremvises pasienten via delt skjerm, mens behandler har sine støtteark på egen skjerm eller på papir. Man kan også ha gruppeopplæring eller familiesamtaler, der illustrasjonene presenteres på storskjerm, mens behandler har støtteark på egen PC eller på papir. Man kan også bruke en toskjermsløsning, der behandler har støtteark på én skjerm, og pasienten fremvises illustrasjoner på den andre skjermen.